I videoen her så skal jeg si litt om det som ofte blir kalt veien om mol. Og vi tenker og husker Avogadros tall, ca. 6,022 ganger 10 opp i det 23. Og det er altså så mange hydrogenatomer som skal til for å få 1 gram hydrogen, eller 1,008 gram da, siden det er atommassen til hydrogen, og så videre. Vi bruker ikke akkurat det tallet så veldig mye, men tankegangen om den stoffmengden mol, den bruker vi mye. Fordi at fra før så har dere lært å balansere ligninger, og balansering av ligninger er jo egentlig bortkastet hvis det eneste man ønsker å si er at nitrogen og hydrogen kan omdannes til ammoniak. Men hvis man ønsker å vite noe om hvor mye ammoniak en kan lage, eller hvor mye hydrogen en trenger, så trenger en balansert ligning. Her har jeg balansert den allerede, og det er 2 nitrogenatomer og 6 hydrogenatomer på hver side, så det skal være i orden. Oppgaven er som følger, vi skal lage 150 gram ammoniak. Bare kommentere det også da. Her har jeg skrevet et reaksjonsbild til høyre. Dette her er en likevektsreaksjon, men akkurat nå er jeg bare interessert i det som skjer når reaksjonen går mot høyre. Så får den gå tilbake akkurat så mye han vil i andre sammenhenger. Det er flere ting som påvirker likevekten her, men vi tenker på reaksjon mot høyre nå. Ok, ammoniak. Hvor mye hydrogen trenger vi? Ja, da må vi jo vite noe om hvor mange hydrogenatomer og så videre, og hvor mange ammoniakatomer som skal lages. Da har vi noen formler som vi så i forrige video. Og punkt 1 er å finne stoffmengde ammoniak, altså antall ammoniakmolekyler. Og stoffmengde er masse delt på formelmasse, eller sagt på en annen måte med formel, n er lik lille m delt på store m. Formelmassen finner vi i periodesystemet ved å legge sammen atommassene til nitrogen og 3 hydrogenatomer. Da er det massen da, 150 gram skal vi lage. Deler det på 17,031 gram per mol, og finner ut at da skal vi lage 8,8075 mol ammoniak. Her har jeg tatt med litt ekstra siffer for å få med i mellomregningen, så vi ikke gjør noe avrundingsfeil. Det er alltid lurt å vente med avrundinga, eller ikke egentlig avrunding, men velge passe antall siffer helt til slutt. Og så kommer det som ser lett ut, men som ofte er vanskelig, å finne stoffmengde hydrogen når jeg vet stoffmengden av ammoniak. Og da må vi se på balanseringen her, eller støkiometrien. Dette her er en øvelse som er vanskelig å lære en fast metode, men det vi ser her er at hvis vi har 2 ammoniakmolekyler, eller hvis vi skal lage 2 ammoniakmolekyler, så må vi bruke 3 hydrogenmolekyler, pluss noen nitrogen, men det har vi fått oppgitt at det har vi massevis av. Så for hver gang vi skal lage 2 ammoniakmolekyler, så må vi bruke 3 hydrogen. Dermed så må vi ha større stoffmengde hydrogen enn vi har av ammoniak. Og da blir den brøken her da, så står det at stoffmengde av hydrogenmolekyler er lik 3 todel ganger stoffmengden av ammoniakmolekyler. Og da får vi mer hydrogen enn, eller får og får, vi må bruke mer hydrogen enn vi får ut ammoniak, for å si det sånn. Så da blir det 3 todeler ganger 8,8075 mol er lik 13,211 mol. Igjen plenty med siffer. Det nærmer seg nå, for nå vet vi stoffmengden av hydrogen, og da står det bare igjen å finne ut hvor stor masse hydrogen vi trenger. Og formelen for masse, det er stoffmengde ganger formelmasse. Og formelmassen da, hydrogenmolekyl må vi huske på, 2 atomer, da blir det massen av hydrogen. Jeg skriver ofte en formel også her, det blir kanskje litt vel mye, men da kommer det igjen flere ganger. Stoffmengde ganger formelmasse, eller molekylmasse, det brukes forskjellige ord. Antall mol, stoffmengden 13,2111, og så er det 2,06 gram per mol, da. 2 hydrogenatomer. Og nå runder jeg at det er 3 tellende siffer, fordi at jeg hadde 3 tellende siffer i oppgaven her, med 150 gram. Da vil jeg ha like mange tellende siffer i svaret som det vi hadde i oppgaven. Altså 26,6 gram hydrogen trenger vi for å lage 150 gram ammoniak. Og resten må da rimeligvis være nitrogen. Det kan jo være et annet regnestykke.
Det kunne jo vært en snedig lekse da, eller et eller annet sånt nå, å finne ut hvor mye nitrogen. Ja, det jo enkelt da. Det 150 gram minus 26,6, så det kanskje ikke så farlig. Glem det. Fint.